Men först är han här. Thank you.
Ja! Søke og Ola har veldig mye rom der nå. Kjøtt! Up, up. Bra, Herman! Kjør nå! Bra!
Nei. Thank you.
Ja, Magnus. Nu Magnus. Nej, du ska ju sköta. Nej. Det var en fånge som Magnus skulle bara dratt. Han var så bra skudd. Sjur. Bra, Theo! Kör någon kamp!
Kjør nå! Kom her, Magnus! Hva sa? Det tror jeg hadde gjort seg. Bra, Magnus! Kom igjen da, kom! Thank you.
søk det rommet ut der. Du det inne. Der. Her må ha den. Da ødelegger du rommet for det som du skal gjøre på kantspilleren. Da holder deg sentralt. Erik, sitt i rollen har du nå. Kan jag bara blåsa av någon? Ja. Kom igen då, kom! Håll det här nu. Ska vi ta någon straff eller något sånt här? Bra, William. Kör, Magnus! Spring, Herman! Spring! Han tar ikke flere kamp.
Nå blåser han.